Dette her en ekstraforelesning i matematikk som kom i stand av, på grunn av ønske fra studentene om å gå gjennom Lagrange-multiplikatorer og litt grann i kapittel 8. For studentene sier det at det et tema som de vil få bruk for i andre fag, for eksempel mikroøkonomi. Så det som temaet i dag, og det som outline for forelesningen i dag, 14. februar, det at vi skal se på stigningstallet til nivåkurva. Grunnen til det at det behøver vi når vi skal utlede teorien for Lagrange-funksjoner. Og det dreier seg om Lagrange-funksjoner, som dere hadde i matta, det dreier seg om å optimere, maksimere eller minimere en funksjon under bibetingelser. Og det en optimering av en funksjon med flere variabler når vi har en annen bibetingelse som også skal være oppfylt. Og til slutt så skal jeg ta et eksempel, og mest sannsynlig så tar jeg et eksempel på Lagrange-funksjonoppgaver hentet fra eksamen 2012, som vi skal gå gjennom for å se hva den teorien her kan brukes til i praksis. Det temaet i dag, så derfor så starter vi og slår opp på kapittel 8.5 i matematikkkompendiet. Og 8.5 i matematikkkompendiet, det dreier seg om kjerneregelen. Vi trenger kjerneregelen for flere variabler når vi skal utlede stigningstallet til nivåkurva. Derfor så starter vi der, så vi går litt rett på sak i dag. Og kjerneregelen, den for en variabel, den husker dere kanskje. Den ser sånn som det her ut. Det da at hvis vi har en funksjon sett like f av x, kan vi se, det her på side 148, ja. Nei, det på side 85, ja. Hvis vi har en funksjon sett like f av x, og den en funksjon av en annen parameter igjen, så kan vi derivere den i henhold til kjerneregelen på denne måten. Den her har en naturlig utvidelse, og vi skal ikke gå gjennom noen eksempel på den endimensjonale kjerneregelen, for det har vi gjort før, og det må dere gå tilbake og se videoen på, hvis dere ikke husker. Men det som hovedpoenget her, det igjen generaliseringen, og se hvordan det kjente generaliserer seg til flere variabler i en mer generell sammenheng. Og når vi har en funksjon med to variabler, der setten, skal vi se, 8.5, 8.5, HJ-regel, side 333 i kompendiet, så har vi punkt 1, hvis vi kaller det en endimensjonal situasjon, i den forstand at z er lik f av x, da har vi at det å derivere z-en med hensyn på t, det det samme som å ta dz dx ganger dx dt. Dette her kanskje veldig teoretisk, men dette her det vi gjorde i kjerneregelen før, i matematikkurset, og som en liten huskeregel, så kan vi manipulere med dette differensialene, og ser dere det at på venstre sida, så står det bare dz dt. Kjøper dere den, at det står dz dt på venstre sida? Jo, men hvis det står det på ene sida, så må det også stå det på andre sida. Og vi ser at her jo bare dx delt på dx, og det kan vi se på som en ener. Ikke sant? For det at noe delt på noe, altså noe delt på noe, hvis dette noe det samme, så det alltid en. Så det i hvert fall en sånn manipulativ huskeregel for å se at denne kjerneregelen på venstre og høyre side den samme, at det faktisk likhet her. Det var det endimensionale tilfellet. Når jeg skriver todimensionale, så mener jeg at det en funksjon som har to variabler. Den har en variabel x, men vi kan også ha en funksjon
som ser sånn ut, at det en funktion som har to variabler. Og da vil kjerneregelen utvide seg til å bli det her. Dz/dx, dx, dt, pluss dz/dy, dy, dt. Og vi kan bruke den samme huskeregelen for å huske på hvilken form den utvidede kjerneregelen på. Nemlig at vi skyter inn en ener, kan du si. Det litt sånn manipulativt, men det altså å manipulere med differensialer, som det heter. Og det en god huskeregel for å huske hvordan kjerneregelen Bare som en liten digresjon, slik at dere husker kjerneregelen. Bare, hvis vi har en funksjon f av x, er lik 2x pluss 1 i andre, så hadde vi laget den forenklet funksjonen. Nemlig vil jeg si at f av u er lik, hva for noe? Er dere som husker det? Hvis vi kaller 2x pluss 1, hvis vi kaller den for u, er dere enige at f av u er bare u i andre? For da har vi definert oss bare at u er det som står inni, altså kjernen. Så denne er en forenklet funksjon, og så tar vi å derivere den der. Det er det samme som f derivert med hensyn på u, ganger u derivert. Det er kjerneregelen. Det er den endimensjonale kjerneregelen. Når vi har når vi bruker en fnutta i stedet for differensial, og det er denne versjonen. For det her er jo bare z av t derivert lik z derivert av x gange x av t derivert. Det er jo samme ting igjen. Så deriverer vi den, så får vi, når vi u-deriverer denne, hva får vi da? 2 u, ja. Bra. 2 ganger u. Og når vi deriverer u med hensyn på x, vi skal x-derivere det uttrykket der, hva får vi da? 2, ja. Og så setter vi inn for u da, og 2 ganger 2 er 4, så er vi 4 ganger u, og u er det her, 2x pluss 1. Da har vi brukt kjerneregelen med det her som kjerne, fått en forenklet funksjon f av u, og brukt den endimensjonale, om du vil, kjerneregelen for å regne ut den deriverte. Med endimensjonale så mener jeg da at det her er en funksjon med én variabel. Ok, er dere med så langt? Bra. Så det her trenger vi nå, og den kalles den totalderiverte. Og den trenger vi nå. Og derfor går vi rett på et eksempel. Og da tar vi det eksempelet her på side 336. Alle slår opp på side 336. Det er et eksempel med Cobb-Douglas nyttefunksjoner. Er dere som har hørt om Cobb-Douglas nyttefunksjoner opp med han? Ja. Bra. Jeg ser ikke så mye mer om det. Man gjør sånn, og så visker ut det her. ...336. Skal jeg skrive opp her, så vi har det. Eksempel. 336 i mattekompendiet som vi hadde i fjor. 336. Og det er kjerneregelen med to variabler, og den ser sånn ut. Vi har en Cobb-Douglas nyttefunksjon fra et tidligere eksempel, som ser sånn ut. Skal vi se. Jeg må bare ha den foran meg selv.
Det en nyttefunksjon. Bruker dere ut for nytte? Hva bruker dere I mikro? Nyttefunksjon. U for nytte. Utility. Ok, vi prøver med det. X1 og X2. Og det to goder. Dette her kan være typisk. Gode 1 og gode 2. Hvilken notasjon bruker dere I mikro da? Ok, og vi bare prøver notasjonen her nå, og U for utility sier noe om nyttefunksjon. Det sier hvor stor nytte vi har om vi har så mange av den ene gode og så mange av den andre. Og den gitt ved en funksjon, en konstant, ganger x1 opphøyd I 0,3, ganger x2 opphøyd I 0,7. Dette en endimensjonal eller todimensjonal funksjon? To, ja. Hvorfor det to? For det to variabler her. X1 og X2. Så enkelt det faktisk. Og her ser du, her har vi brukt X og Y, men det behøver det ikke være. Det behøver ikke være X og Y, det kan være X1 og X2. Det bare et navn. Og det vi nå skal gjøre, hvis vi tar og sier at ok, nå har vi en konstant nytte, for eksempel vi ser på konstant nytte, for eksempel at U lik 3. Vi ser på det tilfellet at U, at nytta konstant, vi holder den konstant. Det det vi ser på nå, en nytte som konstant, for eksempel 3. Det betyr jo at hvis vi ser her, 3 lik K gange X1 I 0,3 gange X2 I 0,7. Kjøper dere den? Vi har sagt bare at den her konstant nytte. Dersom vi ser på bare det tilfellet, og så betrakter vi det, og så ser vi hva det betyr for oss. Men nå, la oss si nå at jeg har lyst til å plotte den her. For dette her jo egentlig bare et... dette her jo et xy-plotte, det to variabler. Så det her på en måte y-en vår. Og det her, x1, på en måte x-en vår. Slik at hvis vi ønsker å plotte den der I et sånt xy-plott, hos det her, så det x1 der og x2 der. La oss si at vi ønsker å plotte denne på denne måten. For her har vi to variabler, det jo ikke mer. Når nytten konstant lik 3, så har vi disse to variablene her nå, x1 og x2 igjen. Og det vi nå skal gjøre, det å plotte dem. Og da har vi y-en på y-aksen, men det jo, y-en jo vår x2. Og x1 vår vanlige x. Og det har vi på en vanlig x-aksen som vanlig. Og da må vi få x, eller y2 alene. Og la oss gjøre det da. Det vi, hva gjør vi for å få y2 alene? Hva vi må gjøre for å få y2 alene? Ok, hvis vi tar og deler på k gange x1 I 0,3 på begge sider, kan det være lurt? Hvorfor det lurt? Ja, for da stryker vi k mot k, og vi stryker også den der x-en der mot den x-en der. Hva står vi igjen med da? 3 delt på k gange x1 I 0,3 lik x2 I 0,7. Ja, da har vi nesten vi har nesten nå
x2 alene, men 0,7 var irriterende. Hvordan får vi vekk den 0,7 der da? Det var litt irriterende, ja. Men ok, la oss si det da, at vi tar og opphøyer den her i 1 delt på 0,7. Og hvis vi gjør noe på den ene siden, hva må vi gjøre på den andre siden da? Det samme. Så hvis vi gjør det her, så må vi 1 over 0,7 her. For da blir det 0,7 delt på 0,7, og hva er det for noe? Ja, nå visker jeg det vekt her da. Men det er noe delt på noe, og det blir 1, ja. Så i hvert fall på denne siden, så får vi x2 oppe i 1, og det blir jo bare x2 alene. Og da får vi her 3 delt på k, opphøyd i 1 delt på 0,7 gange 1 over x opphøyd i 0,3 delt på 0,7. Og det er samme som 3 delt på 7. 3 delt på 7. Det her trenger vi ikke, for k'en er bare en konstant, så det er ikke så viktig. For det som var hovedet, det er et godt spørsmål om vi skal regne ut det her videre. Det kunne jeg gjort. Men det som er poenget her i forhold til den forelesningen, det er at nå skal jeg kunne plotte x2 i et sånt koordinatsystem. Det er det som er hovedpoenget her, men det er et veldig godt spørsmål. Jo, vi burde nok satt inn for k og 3 og regnet ut på kalkis og fått et konstant tall. Det burde vi gjort, men det trenger vi ikke her, for denne skal vi bare plotte nå. Og hvis vi hadde gjort det, og la oss ta for eksempel da, la oss ta det grønne her. For den grønne her ser vi. Hvis dere ser den grønne, den skal være her et sted. Dere ser den så vidt her. Så ser vi at det tilsvarer tilfellet at u'en er 3. For det var det vi så på nå, når nytten er konstant. Så det her er en konstant nyttekurve. Og jeg vil dere skal skrive en pil, sånn som det her, på den grønne, så skriver dere her, for det går sånn som dette. Så skriver dere en pil ned på den grønne her, og skriver konstant nyttekurve. Konstant nyttekurve. Så alle gjør det på side, ja, hva er det? 336. Side 336. 336. Så skriver vi konstant nyttekurve på den grønne der, for det en av nytta er lik 3. Den røde her da, hva det er for noe? Er det en konstant nyttekurve? Den røde. Ja, hva er forskjellen på den røde og den grønne da? Riktig. Riktig. Her er konstante nytta på den røde. Det er lik 1, det ser vi her. Mens på den grønne så er konstante nytta lik 3. Men det som er felles for begge to er at nytta er konstant, enten det ene eller det andre. Hovedpoenget med dette er å komme frem til stigningstallet, til nivåkurva. Og dette er også en nivåkurve, konstant nyttekurve, eller konstant nivå, kan vi også skrive. Nivåkurve, nivåkurve. Så disse her er nivåkurva. Og nivåkurva kalles også indifferanskurva. Hvorfor tror dere det kalles indifferanskurva? Har dere hørt det begrepet før? Indifferans, hva det betyr? Ikke forskjellig.
Og hva er det som er ikke forskjellig i for eksempel den grønne der? Hva er det som er ikke forskjellig? Hva er det som er konstant, altså? 3, ja. Altså 19. Konstant nytte, det er altså en nivåkurve. Og nivåkurve er indifferenskurve, altså ikke forskjellig. Og ikke forskjellig er det samme som konstant, altså konstant nyttekurve. Men vi ser jo det at vi skal prøve å finne noe stigningstallet til dette her. Vi skal prøve å finne stigninger til de svarte pilene. Og i det punktet her så har vi et stigningstall, og i det punktet der så har vi et annet stigningstall. Er det stigningstallet der positivt eller negativt? Det er negativt, ja, vi peker ned her. Hvem som er mest negativ da, av disse to her? Ja, men av disse to svarte pilene her nå, er det den pila, eller er det den pila som er mest negativ? Hva som er mest negativ? Den der? Ja, den er brattest nedover. Fordi at den deriverte, altså stigningstallet, er hva for noe? Det er bare et mål på bratthet. Det jeg nå skal gjøre, er å, da har dere forstått hvor kurva kommer fra, det jeg nå skal gjøre, er rett og slett å finne et uttrykk for stigningstallet til den kurva der. Og for å gjøre det, så går vi og slår opp på side 137. Kan alle slå på side 137? Øverst på side 137. Nei, 337 mener jeg. For nå skal vi finne stigningstallet til de svarte pilene, stigningstallet til ei indifferenskurve, stigningstallet når nytta er konstant. Altså det er u-en som er konstant, men x1 og x2 varierer, ser vi. Så vi skal finne stigningstallet til de svarte pilene. Så da tar vi eksempel. Side 337. Stigningstall. Og det vi da gjør, det er at vi bruker denne kjerneregelen, fordi at vi har en todimensjonal situasjon her i utgangspunktet. Og vi har altså at u av x1 og x2 er lik er en funksjon av to variabler. Og det her er det samme som at hvis vi kaller det en set da, så er det her det samme som set er lik f av x, y. Så hva er vår x? Det tilsvarer x1. Og y det tilsvarer, så det er bare et navn. Det betyr ikke så mye. Vi kunne like så godt tatt x og y, men ofte i makrosammenheng, tror jeg i hvert fall, så brukes x1 og x2. Da vil jeg si at det ene er gode 1, og det andre gode 2. Ok. Så bruker vi kjerneregelen. Og da får vi. Da tar vi å derivere u-en med hensyn på x1. La oss gjøre det først. Da er det ifølge den her, så er kjerneregelen, så er det to ledd. Da kaller jeg det bare det u. Det er x1 ganger det x1, det er x1. Her blir det, her er liksom den her den samme. Slik at da blir det her nesten en triviell sak. Pluss det andre leddet, det u, det er ikke det y da, det x2 ganger det x2, det x1. Så nå har vi brukt kjerneregelen, fordi at vi har en funksjon med to variabler, men vi deriverer bare med hensyn på den ene. Dersom
vi på en konstant nivåkurve. For eksempel, dersom for eksempel ulik 3, hva kan vi si om den stigningstallet til en her da, hvis u'en konstant? Og vi ser jo at u'en for eksempel lik 3. Hva kan du si om en derivert av en konstant? Den null, ja. Så det betyr at den karen her, den lik null. Dersom u lik konstant. Men den der lik null fordi vi på en nivåkurve. Det et godt spørsmål. Hvordan vet vi at den konstant? Det et veldig godt spørsmål. Vi sier bare at vi bestemmer oss nå for at vi vil se på en konstant nytte. Så det bare noe vi bestemmer oss for. Vi har sagt det at vi bestemmer oss for å se på en kurve som har konstant nytte. Så det et veldig godt spørsmål. Hvordan vet vi at den konstant? Det noe vi bestemmer oss for. Veldig godt spørsmål. Vi bestemmer oss for å se på bare u eller konstant. Bra spørsmål. Men den karen her da, det jo noe delt på det samme noe, hva dette blir? En, ja. Det rett. Ok, men det betyr at når den her lik null, så gjør vi dette. Og så tar vi nå og løser den her med hensyn på. Vi ønsker å finne den her. Skal finne. Og grunnen til det er da at vi ønsker å finne stigningstallet på den her. Og da vil vi finne stigningstallet den y, den deriverte med hensyn på x. Så vi ønsker å finne det y dx. Men vi har jo ikke y her, vi har i stedet for y så har vi riktig x2, og i stedet for x så har vi x1. Det er helt riktig. Så vi ønsker å finne det x2 dx1. Ja, vi ønsker å finne dx2, dx1, eller dy dx, om du vil. Ok. Så hvis den null, det første vi kan gjøre da, å flytte hele den karen der over. En ned. Så da flytter den karen der over dit. Da får vi det u, det x1, gange 1, og det ikke så farlig. Og da flytter vi den over, og så får vi da minus det u, det x2, gange det x2, det x1. Kjør på akkurat den. Det eneste vi har gjort nå er å flytte den karen der over, for den her er jo null, ikke sant? For vi har bestemt oss for å se på et konstant nivå når u'en er lik 3, og da er den derivert av den lik 0. Ok, man vil ha den alene, og hvis du tar noe å dele på da, dele på minus det u, det x2 her, kan man gjøre da på andre siden? Da må man gjøre det samme. Det u, det x2 her. For da stryk den mot den. Og da står det igjen med
og står igjen med her at minus du dx1 du dx2 lik den her nå som er eneste som overlever det x2 sånn som dette. Det her, det var veldig teoretisk, men hovedpoenget er det at vi ønsker å finne et uttrykk for stigningstallet til en nivåkurve. Vi altså ønsker å finne brattheten til en kurve der vi har bestemt oss for å holde nytta konstant. For det trenger vi når vi skal nå gå over på Lagrange. Så her, hvis vi går nå på alle på 341, kan vi slå opp der alle sammen, 341. Så har jeg, formulert det her i en setning på 341. Så hvis vi alle slår opp der, skal vi oppsummere noe av det vi har gjort. Så ser vi det på 341 at det er stigningstallet til en nivåkurve, ser vi. Altså stigningstallet til en nivåkurve. Og hva er det som kjennetegner en nivåkurve? Hva kan vi si om nytten i en nivåkurve? Den er konstant, for eksempel 3. Så nytten her langs hele kurva, hva er nytten i det punktet der? 3, ja. Hva er nytten i dette punktet? 3, ja. Hva er nytten i det punktet der? 3. Altså det er konstant nytte på alle punkt i kurva. Og da for å finne stigningstallet til den der, det er gitt ved dette uttrykket. Jeg er litt usikker på om dere har, hvis vi går opp da på side 341, har dere hørt om noe som heter marginal substitusjonsbrøk før? Opp med han som har hørt om det, marginal substitusjonsbrøk 1. Å ja, det var en del folk. I hvilket fag? Mikro. Hva er marginal substitusjonsbrøk for noe? Er noen som vet det, kan si hva det er på enkle måter? Marginal substitusjonsbrøk. Hva er det? Det sier noe om sammenhengen mellom gode 1 og gode 2. Det sier noe om hvis vi har en konstant nytte, at nytta vår for eksempel er 3, og så endrer vi for eksempel en enhet på gode 1. Hvor mye endrer vi da på gode 2? La meg si det en gang til. Marginal substitusjonsbrøk, det er et stigningstall. Marginal substitusjonsbrøk er et stigningstall, og det sier noe om stigningstall dersom og bare dersom vi er på en nivåkurve der det er konstant nytte. Hvis vi da endrer gode 1 med en enhet, hvor mye endrer vi da med gode 2 når vi er på en konstant nivåkurve? Det er det. Det er en marginal substitusjonsbrøk. Si noe om.
Så det definisjonen. Og da ser vi her at den marginale substitusjonsbrøken gitt ifølge den setningen her. Det gitt ved det uttrykket her, man bortsett fra den minusen. Vi har bare definert den som den positive delen av uttrykket. Har dere sett et sånt uttrykk i mikro før? Noe lignende, eller? Hva som ser enklere ut i mikro, eller her? Det ser enklere ut i mikroen. Er det dette dere har sett i mikroen, det uttrykket her? Noe lignende, i alle fall så er så enkelt. Ja, for det der er definisjonen. For det er det enkle. For det er det uttrykket her. Vi sa at vi skal bare finne den der alene. Så dette her er bare MSB-en. Bruker dere MSB som notasjon? MTSB. Ok. Marginal substitusjonsbrøk. Men det her, dette lille enkle reddet, er per definisjon. Så vi kunne ha allerede her sagt at den her er bare samme som minus da. MSB. Vi kunne ha satt inn her. Men det er bare en annen. Det blir så mye notasjoner og sånne ting at det glemmer. Men det er det mikroøkonomen mener da, det uttrykket her. Så det er definisjonen. Og når vi gjør alle den tekniske utledningen her, da får vi en læresetning, for den må bevises. Og da er den MBS-en gitt ved et sånt matematisk uttrykk som dette. Og det, for å komme frem til det, da må vi utlede sånn som dette, som er ganske komplisert. Men definisjonen er ganske enkel. For det trenger ikke bevise. Den ser bare sånn ut. Dette er definisjonen. Og den er enkel. Akkurat samme som det er i mikro. Og det sier bare noe om at med MBS så mener vi stigningstallet til den karen der. Det er bare det vi mener. Er det bratt eller er det lite bratt? Men skal vi finne et matematisk uttrykk for det, da er det litt komplisert. Da må vi derivere nyttefunksjonen med hensyn på den ene variabelen og den andre variabelen og dele på. Så det kompliserte uttrykket, det må utledes sånn som dette, mens definisjonen er bare den lille karen der. Da skal jeg bare si en liten ting til. Hvis vi går på side 346, alle sammen. 346. Og her har vi noen sånne tredimensionale funksjoner, som ser sånn ut. Hvis vi går på side 346. Og hvis vi nå, for eksempel da, på side 346, skal finne det punktet der, som er toppunktet. Så du ser det der, punktet her. Det er selvfølgelig toppunktet til denne kurva, altså maksen. Det ser vi bare med stirremetoden når vi har plottet det. Men det å finne det matematisk, hvis vi ser nå på en todimensjonal y her og x her. Og så har vi en kurve som går sånn. Og er dette toppunktet? Hvordan finner vi toppunktet her i den vanlige matematikken, skal jeg til å si? Riktig, den deriverte lik null, ja. Eller hvis vi kaller den her for bare f av x da, i stedet for y. Så betyr det at her er f derivert av x lik null. Altså den deriverte er lik null akkurat i dette punktet. Så det er det som bestemmer toppunktet. Men dette er jo en todimensjonal graf. Altså det er en variabel, og da blir en tilhørende plottet, det blir todimensjonalt. Når du har to variabler, hvor mange dimensjoner blir det på plottet da? Da blir det tredimensjonalt. Og da er det ikke nok at den deriverte i x-retning er null. Men da må både stigningstallet i den retningen x og i y-retning x begge være null samtidig for å bestemme dette toppunktet. La meg si det en gang til. Her må den stigningstallet bare i x-retning være lik null. Når du har den vanlige situasjonen. Men når vi har en sånn tredimensional versjon,
Da må stigningstallet både i x-retning og i y-retning begge være null samtidig for å bestemme entydig toppunktet, makspunktet. Så det er forskjellen å gå fra et vanlig 2D-plott til et 3D-plott, eller at her er det bare stigningstallet eller brattheten i en retning som var i null, og da finner vi toppunktet. Mens i den tredimensionale verden, der er det to retninger som må være null samtidig for at vi skal være sikre på at vi virkelig er på toppen av fjellet. Neste time går vi rett på Lagrange, for nå har vi matematikken som skal til for å kunne utlede Lagrange, og så etter det skal vi gjøre en eksamensoppgave som gjør at vi forstår hvorfor den teorien her faktisk vi kan gjøre kjempeviktige ting og optimere og maksimere profitten vår og utnytte ressursene våre på best mulig måte. Det blir tema neste time.